Bäckchen. Lulu! Hi, Bing! Hallo, Kalle! Mama, Butchi, Butchi! Hi, Bing! Hi, Pandu! Hallo, Bing! Lulu! Har du det bra, Bing? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Måleri. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing og Sulla måler i dag. Sulla, det er ikke lov å måle på veggen. Det går bra, Bing. Jeg ba Sulla hjelpe meg å måle et veggmåleri på denne veggen. Jeg måler himmelen. Måleri! Jeg måler et tre. Et kjempestort et. Vil du hjelpe oss? Gjerne! Ja, gjerne! Jeg måler veggmåleri her. Og du kan måle der borte. Her? Sånn. Så, hva skal målekosten på tur nå, da? Jeg skal måle en regnbåge. Skal jeg måle gras under treet, Sulla? Greit! Ja! Stå der! Varsom! Det var masse gul der. Det kan dryppe. Gul på hodet mitt. Jeg må høyere opp. Finn noe å stå på. Kan jeg stå på den krakken? Ja da. Vær så god. Nå ble du høy. Vær sammen med kosten. Bing. Prøv å gjøre sånn, så dryp det ikke. Dypp den. Tørk den. Så, ingen dråper. Hei, plaskekanin! Kom her nå! Dypp han. Dypp han. Tørk han. Tørk han. Bra! Han dryper ikke. For et fint veggmåleri med måler. Et kokete, snirklete tre. Og så mye farger. Hva farge skal du ha nå? Han er jo rød. Se, det er oransje. Fordi du blander fargene. Hva om du bruker den røde kosten, så blander ikke fargene seg. Her er den røde kosten. Huks på noe, Bing. Dyp han. Tørk han. Sånn. Ingen dråper. Bing! Treet mitt! Du har ødelagt, Bing! Unnskyld, Sulla. Nei! Du gjør det verre! Vi flytter krakken din bort hit, sånn at du ikke ødelegger målinga til Sulla. Bing, gi den kosten til Sulla, du. Så får du denne her. Dypp han. Tørk han. Det er fremme stropper på. Njau. Ditt. Hei! Bing, du rotet på treet mitt. Regnbågen din plasker og dryper overalt. Slopp! Regnbågen min regner! Det har vært helt stygt! Sulla! Det ser ut som om regnbågen til Bing har regnet på deg også. Kom, så skal vi vaske det. Ja vel. Hvorfor regner det sånn, Flopp? Skal tru. Jeg glemte å tørre.
tørke av. Ja. Jeg gjorde sånn at det dryppte på treet. Dryppe. Og fargerikt. Unnskyld, Sulla. Det var ikke meningen at målingen skulle dryppe. Der blander seg og... Det er fargerikt. Å, se! Hvor kom alle de nydelige blommene fra? Hver? Jeg ser ingen blommer. Å, jeg ser deg! Se da, Sulla! Jeg lager blommer! Å, de er fine! Å, jeg vil lage noe! Regnbågeblommer! Ja, visst! Regnbågeblommer! Ba-bop! Ba-bop! Du først, Emma. Takk skal du ha! Bop! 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 Se på det vakre treet ditt! Jeg elsker det! Med nydelige regnbågeblommer. Ja, vi lager et regnbågetre! Er det ferdig nå? Ja, helt ferdig! Fint for deg, Bingeling. Og fint for deg også, Sulla. Hei! Jeg og Sulla måler et veggmåleri. Jeg måler en stor, stor regnbåge på himmelen. Og jeg dypte kosten min. Men jeg glemte å tørke han. Så regnbågen min dypte masse på treet til Sulla. Da var hun sint, og jeg var lei meg. Men så så vi en gang til, og hendene mine hadde laget blommer. Så laget vi flere blommer. Og det var kjempefint! Å lage veggmåleri, det er en bing-ting. Blommer! Kom igjen, Flo! Jeg kjem! Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba, Butchi-butchi! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Har du det travet? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Å gjemme seg. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing leker med Flopp i dag. Jeg har gjemt meg. Kom og finn meg. Hva er Bing? Bø! Bing! Jeg buer deg, Flopp. Ja, det stemmer det. Igjen! Igjen! Kom og finn meg da! Greit. Bing? Hva var den av? Disse buskene kniser en del. Det var deg, jo. Jeg bøer deg igjen. Du er flink til å gjemme deg. Og du er flink til å finne. Jeg er sulten. Vel, vi kan jo finne litt frukt. Og så kan vi lage fruktsalat. Ja, vi går på butikken. Greit. Ja, men ja. Vent på meg, Bing. Ikke spring for fort. Kom an, da, Flopp. Ja vel? Yep. Grønn kanintyr. Go, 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 go! Kan vi kjøpe eple og pærer og appelsin? Ja da. Og kan vi kjøpe en hel ananas? Ja da, det kan vi. Ja! Hallo, Magda! Hallo, Bing! Vi skal ha en stor fruktsalat med eple og pærer og appelsin. Og en hel ananas! Det høres kjempegodt ut. Hei, Flopp. Hallo, Magda. Skal vi se, Bing? Mange fine epler. Nam! Jeg har gjemt meg. Finn meg da! Hva ble Bing av? Han står... Nei! Jeg har ikke peiling.
Nei, han var ikke bak her. Jeg hører han, så han er nok nær. Fann deg! Du buer meg, du! Ja, visst. Så, kan du finne pærene til meg? Jep. Jeg fann deg! Takk skal du ha. Hva mer var det vi skulle ha? Appelsin! Ups! Her, jeg kan hjelpe deg. Tusen takk, Magda. Unnskyld, Magda! Det var godt å se. Vil du ha en ekstra pose? Takk, takk. Det ser kjempe. Så, hva mer var det du skulle ha, Flopp? Vi trenger visst nok en heil ananas. Ja, jeg vet jeg har ananas, men hvor? Jeg har hjelp! Hallo, Magda. Hallo! Kom og finn meg! Flopp! Du har ikke funnet meg! Vær så god. Takk. Ha det på badet. Ha det. Bing. Ananas. Flopp! Bing. Bing? Bing, hvor er du? Finn meg! Bing. Flopp! Bing! Flopp! Bing, der var du. Går det bra med deg? Jeg var redd. Jeg så ikke deg. Jeg så ikke deg heller. Og så let døra seg åt, og jeg fikk ikke åpne henne. Du skulle jo komme og finne meg. Jeg visste ikke at du hadde gjemt deg. Jeg vil ikke gjemme meg mer. Jeg vet det, Bing. Skal vi to gå hjem og lage en stor fruktsalat nå? Jep. Stakker deg. Kom her. Sonja, se her. Eple, pære. Appelsin? Men vi har ikke funnet ananas. Jeg er sikker på at jeg har ananas. Såg du ananas på lagere, Bing? Nei. Skal vi gå og se? Flopp, kan du være med? Ja da. Ja, skal tru hvor jeg la deg. Der! Der var det! Ja. Heil ananas! De også gjemte seg! Jep! Og vi fann deg! Fint for deg, Bingeling! En heil ananas! Ja, visst! Jeg gjemte meg, og Flopp leit etter meg! Så gikk vi på butikken, og jeg gjemte meg igjen. Men Flopp lette ikke etter meg. Så litt døra seg åt, og jeg så ikke Flopp. Da ble jeg redd. Så jeg ropte, Flopp! Flopp! Og så fann han meg. Da ble vi begge kjempeglade. Om jeg vil at Flopp skal finne meg, så må jeg fortelle han at jeg gjemmer meg først. Å gjemme seg, det er en Bing-ting. Bø! Kom igjen, Flopp! Jeg kjem. Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba, Butchie, Butchie! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Sula! Har du det travelt? Går det bra med deg? Ja, det går bra. Sandslott. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing bygger et sandslott i dag. Jeg skal bygge sandslottet mitt her. For en bra stad. Hallo, Bing. Pando! Hei, Flopp. Hallo, Magda. Vi bygger sandslott. Kan jeg være med? Jep,
Vi trenger litt hjelp. Vær så snill! Greit det. Jippi! Jeg er klar! Kom da, panna! For en fin lastebil du har. Det er Don! Dumper bilen min. Du må trekke han opp. Så trykker du her. Og så kjører han. Don datt ned. Jeg gleder meg til å se et vakkert sandslott etterpå. Ja, visst. Ha det! Ha det, Magda! Ha det på badet. Vi kan fylle Don opp med sand. Ha. For en god idé. Jeg kan fylle opp bøtta. Kan vi lage det største sandslottet noen gang? Vi kan prøve. Jippi! Her kommer sanden! Masse sand! Bra jobba! Jeg kan hente mer! Se, det ble fint. Ja, det ble det. Og nå et her. Her kommer mer sand. Oh, der sand. Tusen takk. Skal jeg hente mer? Jep, vi trenger masse. Det er stort, stort sandslott. Ja vel. Og så et til. Sånn. Kom da. Sånn. Nå må vi bygge høyere. Sånn. Ja vel, vi får prøve. Bing, se hvor mye jeg har hentet Nora. Levering av sand. Pip, pip. Klar, gå. Greit, var sant nå. Se, Flopp, hvor høyt. Det er det største sandslottet noen gang. Det er det største vi noen gang har laget. Hva mer trenger det? Hva har slott egentlig? Kanskje ei vollgrav? Hva er vollgrav? Ei vollgrav? Det er liksom et langt, djupt hål som går helt rundt slottet for å verne det. Ja, vollgrav! Vi gruver vollgrav! Så trenger vi deklarasjoner. God idé. Dekorasjoner. Skal se hva vi finner. En pinne! Dumpen er ned i hålet. Ser ut til at vollgrava virker. Den er ned i vollgrava. Skal jeg ta vekk sanden? God idé. Kom igjen, Flopp. Vi må gjøre det ferdig. Vi finner deklarasjoner. Kom igjen, Don! Ferdig? Nei, vi trenger noe til toppen. En slags stikketing. En stikketing? Jep. Jeg fant en stikketing! Nå kommer! Hæ? Hvor er nøkkelen? Sånn! Det var veldig slottete. Ja, visst. Nøkkelen min! Pando! Går det bra? Pando! Sandslottet! Jeg skal hjelpe deg. Det var helt ferdig! Det var det største sandslottet noen gang! Unnskyld, Bing. Det var nøkkelen til bilen min. Men det var stikketingen, og den var på toppen. Nå er slottet mitt helt ødelagt. Du var veldig flink til å hente sand, Pando. Og sandslottet det er her enda, Bing. Hvor? Her. Vi må bare bygge det oppåt. Jeg kan hjelpe til. Don har også ei bøtte. Vi kan gjøre det kjempefort. Klare? Ferdig? Go, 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 go! Go! Fort, Magda kommer! Oh. Vi trenger
illustrasjonene. Sånn, Pando? Ja! Men vi har ikke en stikketing. Jeg har en stikketing. Tusen takk, Pando. Sånn! Nå er det ferdig. Aha! Se det sandslottet da. Magdan, vi lager det største sandslottet noen gang. Og det er kjempefint. Vi kan bygge her til. Ja, vi gjør det til. Vi lager et sandslott så høyt. Men stikketingen på toppen hører til dumperen Don. Så Pando bare og datt i voldgrava. Og slottet bare splett. Og datt så man. Jeg ble sint. Men vi måtte bare lage det til igjen. Så hjalp han og meg. Og vi lager det sammen. Kjempefort! Å bygge et sandslott, det er en bing-ting. Og nå er det enda storere. Kom igjen, Flo! Jeg kjem. Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba, putti, putti! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Har du det travelt? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Eikenøtt. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing og Sulla skuer ting i dag. Jeg kan skue med mitt vesle auge noe som er rødt. Er det et blad? Ja, det er et rødt blad. Bra skua, Sulla. Min tur. Jeg kan skue med mitt vesle auge noe som er gult. Og skoene dine. Nei, tulling. De er jo gullfarga. Et tre med gule blad. Ja! Sulla! Og jeg tok en. Hvorfor har bladet forskjellige farger? Det er for at det er høst. Trea gjør seg klare til vinter. Ser du? Bladet skifter farge og dett ned fra trea. Jeg har også fanget høstblad! Vi kan finne flere høstting! Ja! Ja! Jeg skal finne noe. Ja, jeg også! Jeg kan skue med mitt vesle auge. Er det en hausting, Flopp? Ja, Bing. Det er det. Noe som er rundt. Ei eikenøtt. Japp. Ja, eikenøtt. Bra skue, Sulla. Se, ei til. Eikenøtten er dødt fra eiketreet. Da jeg ser klare til vinter. Det stemmer. Så... En, to, tre! Jeg skal finne mange! Jeg skal hente ei derifra! Greit! For en rar hatt du har her, Eikenøtt! Der er nokre! Jeg fant meg! En, to, tre, fire, fem... Seks eikenøtter! Jeg skal lete her! Fann du noen, Bing? Jeg finner ikke flere. Se, der borte! Enda et stort tre! Ja, vi går og ser! Kjem du, Flopp? Kom da, vi må sjekke om det er et eiketre. Flopp! Jeg kjem, Bing. Jeg fann deg! Det er et eiketre, Flopp. Det stemmer. En, to, tre, fire, fem, seks. Vi har seks eikenøtter! Ja, jeg fann deg! Hehehe.
1, 2, 3, 4, 5, 6, igjen. Bing! Jep, jeg skal finne nummer 7. Kom da, Bing! Der var jeg. En, to, tre, fire, fem, seks. Det er seks igjen. Tulle eikene. Men det er feil. Det ser ut som om noen av deg er vekk. Men hvor har det gått da? Vi får prøve å finne ut av det. Vi gjemmer oss bak den buska der borte. Og nå... Nå må vi være stille som mus. Så, hva skuer det? Jeg skuer ikke noe i det hele tatt. Nei. Ikke enda, men bare vent litt. Så ser vi hva som skjer. Jeg kan skue med mitt vesle øye. Det er et ekorn. Et ekorn! Hysj! Han et eikenøtta vår! For et frekt ekor! Han et ei til! Jeg tror ikke han et den nøtta, Sulla. Han tek å med seg! Hvorfor? Vi får skue litt til! Sulla! Gjemmer eikenøttene våre? Jeg tror han henter flere. Mange, mange eikenøtter. Hvorfor trenger ekorne så mange flå? Kanskje han sparer deg til senere. Til vinteren. Ja. Har ekorn gjør seg klar til vinteren? Ja, visst. Jeg synes vi skal legge ut eikenøttene her. Ja, så her ekorn kan ete deg. Fint for deg, Bingeling. Og fint for deg også, Sulla. Hei! Vi lette etter eikenøtter i parken. Vi har fått 1, 2, 3, 4, 5, 6 eikenøtter! Men så tar jeg 6 en gang til, og igjen, og det var ikke rett. Så, da sa jeg, kan skue med mitt vesle øye et ekorn! Ekorn til litt eikenøtter. De et deg! Og jeg skulle hjelpe ekornet med å finne eikenøtter til vinteren. Eikenøtter, det er en bing-ting. Og en ekorn-ting også! Kom igjen, Flo! Jeg kjem! Lolo! Hei, Bing! Hallo, Kalle! Baba, Butchie, Butchie! Hei, Bing! Hei, Pando! Hallo, Bing! Sulla! Har du det travelt? Bing! Går det bra med deg? Ja, det går bra! Bjellesko. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Bing og Lolo danser sammen i dag. Jeg elsker denne sungen! Bare med å danse, du og Kalle. Ja, for så deg danse. Kalle! Yippie! Bra dansing, Kalle. Jeg tror Kalle snart kan nå gå. Kalle! Kom igjen da. Snart så kan du gå. Når kan Kalle gå da? Det er vanskelig å si nøyaktig. Ser ut som han nesten er klar. Det er fantastisk! En gang til! Kvart som nå! Den der! Ja! Jeg elsker denne sungen! Oh,
varsom, Kalle. Kalle! Vær så god. Det er bjellskoen min, Kalle. Kan jeg få se? Ja da, se. Men han er for liten til deg, Bing. Bing var mindre før. Se, det er meg med bjelleskoene mine. Du var kjempesøt, Bing. Ja. Hvor er den andre? Jeg vet ikke. Det er ingenting her. Han har nok gjemt seg. Skal tru kvar. Sko! Bjellesko! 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 Kalle da! Ikke denne! Vi har allerede funnet denne! Bjellesko! Bjellesko! Jeg fann... Stinkende sokk! Bjellesko! Bjellesko! Hvor er han? Fann han! Ta deg på, Bing! 1, 2, bjellesko! Tusen takk, Lolo! De er så søte! Føttene dine er for store! Klire, klire! Se da, Flopp! Du har vokse, Bing. Jep, jeg har vokse helt opp, jeg. Se på de fine bjelleskoene mine, da! Kalle! Kan jeg få prøve deg? Bare en liten stund. Du skal få deg igjen med en gang. Greit. Føttene dine er for store, deg også. Men jeg har deg ikke på føttene. Se! Fingrene dine kan gå. Klirre, klirre, bjellesko. Prøv du da, Bing. Greit. Går og går og går og går. La Kalle få prøve deg da. God idé. Greit. Du må sitte i ro, Kalle. Det passer perfekt. Han liker det kjempegodt. Kom igjen, Kalle. Dans. Han liker bjelleskoene mine. Det stemmer. Det gjør han. Flott! Kalle gikk! Kalle gikk med bjelleskoene mine! Ja, visst. Bing, skoene dine lærte Kalle å gå. Det gjorde deg, det gjorde deg! Ja! Du gikk! Kalle, du gikk med skoene til Bing! Det er så søt, du bør beholde deg. Men det er mine! Men... det passer ikke til deg lenger. Og Kalle liker det veldig, veldig godt. Ja, men det er mine bjellesko. Jeg tror Kalle liker den bjelleskoen nesten like mye som du gjør. Kanskje jeg kan leke med deg. Bare en liten stund. Ja. Bare en liten stund. Vær så god. Skal jeg ha den på igjen for deg? Bing vil bare hjelpe deg. Ja, du kan få bjelleskoene mine. Men bare en liten stund. Ja. Sånn! Kalle sier tusen takk, Bing. Jeg lurer på om han skal gå igjen. Kom hit, Kalle. Kalle! Bing, Kalle gikk en gang til. Tusen takk, Bing. Du kan beholde bjelleskoene mine. Fint for deg, Bingeling. Klirre, klirre, klirre. Hei. Jeg fant de gamle bjelleskoene mine. Men de har vært for små, for jeg har vokst helt opp. Så jeg hadde det på Kalle, men han ville beholde deg. Da kjente jeg meg litt rar, for det er mine bjellesko. Så gikk Kalle for aller første gang noen gang. Alle sammen var kjempeglade.
Jeg sa at Kalle kunne beholde skoene mine, for nå trenger han deg. Bjellesko. Det er en bing-ting. Og nå er det en Kalle-ting.